Feminismestund nummer 9. Gjerninger av Apostlene kapitel 6. Fra vers 8. Og i taimund døvun tøy tali av lærersvønnum var markfalda. Røstist til ein knarran av grikkunum, imot hebrearunum, av tøy at ontjur torra var fjónajar, og til dagligu tæninginu. Ta kalla og tar 12 apostlaner. Fjölden av lærersvønnen seg og søtto, til ikkje røyligt at vi skulle fære fra Guds åre og tant båren. Hvers vegna brøver, hitje tid fram til kara mittlun, tjei menn av ærligen ommæle, fotlar av halk andanen og vysdømme, hver jeg vid med a skipa iver hesson starve. Men vi vilja djeva okkon sjálvar avframhaldande til bønar og til tænastu årsins. Og framsøknen høva i allar i fjöldene, og tar valdu Stefan, og en mann fotlan av trygg og av halkandanon, og Filippus, og Prokorus, og Nikanor, og Timon, og Permenas, og Nikolas, og en proselytt ur Antiochium. Hverjar tar settu framfyrir apostlanar, og tar hadde bygge, lødde tar hendursvinnar og atøyr. Apostlarna vi snakka gjerra, tar skulle tjena vi åren og tar prætika mittel falski her point, her møgnjøten veksur, og tar han nekva gjerra, så det til at kyrkjan hever et velgjerra arbeid, og til a bøyde ut til åntjer, det var til samla inn, til djeva, så har det nekka et omsida her, og til vi bøyde ut. Og til arbeid blir så størst at onkur skal teka seg av det, onkur skal standa fyrir det. Og tar velja skjeimenn, ikkje trutja koner og fyra menn, nei, skjeimenn ferdut. Og igjen, dette bare så som man hugsa i ta, eller dette i trav i skriftene fra første blæsøy inntil nå? Det vil gjøre dere skilja til det gjelder hakste grad, og hvor gjør fram, holdt fram til endan. Det ikke brøtt for 20, 30 og 40 år søgjane. Og søgjane folk brøtt det, så kaos. Andre familie honker sammen, ordentlig. Det ikke løyma jeg sammen. Brøyte du konene, leis gjev du konenas til å være nekka annet enn det som hun øyra vera. Gjerst du konu til mann, så hever mæveren en rival. Det akkurat som at heva tver magneter som bor i pluss, ter frastøyde på gjerne. Men hever du konene så som Guds år, sier hun skal være, og så som hun naturliga øysene. Kjolt her som Guds år omgang de kommer, i svartaste Afrika, nere i Sur-Amerika, og i Asia, og i Australia, mittlen aborigine i falsk her bort. Alla stedene. Her det menn, og koner som bøver. Alla stedene. Og ønsken med oss som i ordan, finnes jo ut i at en kona hever 8 år å si i seg. Hun kan halta munn. Altså du varst. Hun skal ikke dominere han. Og at her som titta av først inn, det hever løst samfunnet opp. Til jauna var devlar. Ja, men jaunarpolitikkeren, han spretter ut fra godsavnoktan. Karl Marx, godleser Devil, Lenin, Nietzsche, alt det her, Freud, alt det her som de stand av til godsavnoktan. Jaunarflokkeren et hål oppur helvete. Hva den
At det fungerar ikke. Det fungerar ikke. Man kan kanskje til trønladene søke gå og frukter av det i en at hun hikk. Nu så øyne ikke mer penger, altså, nu har vi leisgivet kvinnerne til at arbeide, og nu ikke hikk alt blommer. Det er bare tre, hodj, holm, stål, jadn og tre. Og glas og hus. Ta verilige løyve er bankarott. Ta familjen i ferien, så er alt ferdigt. Og det er nu det. Hon hungrer ikke sammen. Hon hever ikke til løyme som god utgiver. Til løyme kan hon bare heva hvis du leter mannen være mann og kone være kone. Og for å skapa hans hånd er du deg pura avlyk. Hvis du hever 2-4 år gammel på det er avvirskei, det er ikke indoktrineret på nekra måte, det er bare født, det er bare kom til, og du varst, og det er bare sitt inn i grovegæret, det var spalt, du varst, og hev du en pape her under mamma, som er normal, maver og kone, og konan er lukka som mer heima og mæveren for syrkjæren som det øyre være. Og fær så vi tar på en bøtten og en løyketøshandel. Og gjør dem hver sånne kurv, de kunne si at de kunne fylla kurvene vi alle testen som de vil hava. Så skal du sutja. Drongen tykker spekar, aksjonmenn, bilar, byrser. Gentan tykker dukker, ditten, datten, dutt. Det er det som kommer innan ur. Og dronken, det er den mannliga naturen og den kvinnliga naturen. Og hatt det råknet det som ilt i det. Det er djevefyllt. Fullkomliga fotlig. Fænanskap i lorst er ditt. Ta void god til det. Det heter det som er i ordan. Det er futjendar av öllun som er skapt og som er rattskikka og er i ordan fra Guds hånd. Det vil jeg dit. Det heter dit. Det er futlig omkring satanskar lik. Egentlig kommer det fra tog at ta i folk for å trykva Darwin. Og er nokta Guds ord er god til skapt. Er nokta til at er en skapningur og er nokta man viskar Guds ord fullstendig ut ur hødduna og hjertan av falskje. Så kommer man ut i de suppena som vi er i det. Og det kan lovdjeva og trena. Vi har bruk for noe mer spesialisera om falskje. Vi har bruk for 25 av sånn her at træt. Altså, det var nå det ikke bare blir verre og verre. Skattapengene kommer slett ikke klare å bære alt det til. Alt dette allmänna som det har vi det, det er bare symptomer på en innere sjukdom. Og baden har bare bruk for det, sånn mamma, sånn pappa. Det er ikke bruk for noen pedagog nå søtten. Ikke øyne. Ikke øyne. Kjørs vel.